Da skal vi vise hvordan man friterer fisk. Vi skal også vise gratinering. Vi viser først fritering. Da skal vi vise to forskjellige metoder. Den ene med en frityrdeig. Den består jo da av bakepulver, mel, maisena, eggevite og øl. Som vi bare har blandet sammen. Den andre metoden, det en klassisk panering, der vi panerer i mel, egg og i dette tilfellet skal vi bruke pankomel. Pankomel egentlig et brødkrum som lagd kun på loff, ikke på skorpa, men kun selve brødet. Så det et brødkrum, bare litt finere variant. Krydre fisken. Så panerer vi den i mel. Deretter i egg, og til slutt så skal vi panere det i pankomel. Man kan også bruke grilliermel for eksempel, det kanskje det som mest vanlig i norske husstander. Eller man kan lage sitt eget brødkrum. Nummer to, de skal også paneres i mel først. Og så skal de hives i frityrøra. Og da det en fordel å bruke en pinsett eller en gaffel i stedet for fingrene når man skal jobbe med den, for det kan fort bli veldig mye søl hvis man bruker fingrene. Så det rett og slett bare å duppe opp i frityren og la de steke seg ferdig. Vi har frityren på ca. 160-70 grader. Da tar vi også de panerte og dupper de. Og fisk tar jo ganske kort tid å varmebehandle, så jeg vil tippe det tar toppen 2 minutter, så de klare. Mens de friterer så kan vi vise en variant på gratinert fisk. Nå har vi tatt et stykke torsk og dampet det lett i ovnen slik at det akkurat ferdig. Det vil si at torsken pent flaker seg. Så et stykke pent torsk. Da tar vi det rett på en tallerken. Flaker vi den opp. Store, fine flak. Slik som det. Så kan vi krydre litt med salt og pepper. Og så skal vi toppe det med en gratineringstopping. Det vi har brukt her jeg også brukt pankomel som vi brukte til fritering. Jeg har tatt litt ost her i form av parmesan og litt urter. Her har jeg brukt gressløk. Dette her kan man kjøre sammen så det blir nesten masse å stryke over og bake det. Men vi kan også gjøre det på den måten her at vi strør det over. Og så skal vi ha det i en salamander. Salamander jo en storkjøkkenutgave av grillelementet man har i komfyren hjemme. Da kan den stå og kose seg der til den blir fint gratinert. Nå ser dere å gå fort med fritering av fisk også. Her har vi da fritert kveite på to måter. Den fine glatte her da med frityrrøret. Og den litt mer fiskepinnevarianten jo den med tradisjonell panering. Da den gratinerte torsken nå ferdig.
Det ser jo fantastisk ut. Veldig varmt, så vi skal passe på å ta I tallerken. Kjempegodt.